Nøttepakke og bor på toppen av en gård. Han er ganske svær i kjeften der han står. Og hei og hopp og tjo og hei og hele kroppen deler seg. Så rasker han sammen kroppen, her er jeg. De tar turen innom fritidshuset sitt, der de skaffer mange kilo dynamitt. Og hei og hopp og tjo og hei og hele huset deler seg. Da gjemmer begge to seg i en fei. Plutselig så vil de begge bygge opp, over armer, bryst og ben, ja, hver sin kropp. Det er slettes ikke billig, nei, det koster å bli svær. Så de stikker innom banken og tar ut noen kroner hver. Og så pusher de og pumper dagen lang. Benkepress og romaskin og vekt og stang. Og hopp og tøy, de ror og ler, og kroppen vokser mer og mer. Med ett er de blitt body of the year. Begge to er veldig stolte av sin kropp. Tenk, da dukker det to politimenn opp. De blir gjenkjent ifra Rane Paco, han blir arrestert. Kanskje er det nå på tide med en ny aktivitet. Det er da at Goggen får en ny idé. Leke drage, det gir ro og sjelefred. Og hopp og sprett og tjo og hei, de løper rundt og koser seg på livets fredefulle landevei.